like sprø utfordringer må Bennett Black-familien gjennom denne gangen. Halleis, kompis. Velkommen til landet ovenpå. Åh, det ikke bra. Der. Uansett hva det så må de bare ta det på sparket. Nye episoder av Ta det på sparket. Fredager klokken 5 på Disney Channel. Se hvordan løs klarer seg på magiskole. En sjanse til å oppdage mitt sanne magiske potensial. Hva med dette? Blipp, blopp, blipp. Tro det eller ei, jeg har sett verre. Kongen? Dut. Hva gjør du i sekken min? Gratis kyss til den beste buffeten i byen. Nye! Søppelkassen her fylt med halvspist gull. Ok, men hvis noen spør, så kjenner du meg ikke. Gir deg opp, Kira! Gjør deg klar! Klar! For Uglehuset på Disney Channel. Mia, tenker du det samme som meg? Gjør deg klar til å synge, danse og ha det gøy med Ravens Home. Ja! For man får ikke gøy hvis man ikke har spenn, vel? Se Ravens Home her på Disney Channel. Det var så rått. Jeg skjelver. Åh, så fett, så fett. Ja! Dolly, for mye adrenalin. Du må slappe av. Å ja? Hvordan? Hæ? Hvor mye? Jeg mener, slappe av jeg, hæ? Ok, se her, søs. Dyr versus mennesker. Avslapping. Å ja? Du bør prøve litt yoga. Ah, se, det sånn man gjør hund som ser ned. Ok, en per en hund. To, se nedover. Skjønner, gå fint. Ok, denne her veldig avslappende. Den heter... Lande på ansiktet! Og den her heter... Åh, dra ned gardinene! Ja, den kan jeg. Ok, mennesker. La hunder vise dere hvordan det gjøres. Ja! Åh, han har trent mennesket sitt godt, den der. Åh, han her trener en hel klasse med mennesker. Og likevel gjør de det feil! Tjuhu! For en tåpelig katt. Snakker om bortskjemt pus. Kattehår overalt. Nå er det nok katter. Mye bedre. Forsiktig nå. Oi! En avslappende massasje. Flott! Å ha et menneske som kjæledyr er kanskje ikke så dumt. Mer takk! Jeg vil ikke ha massasje av en katt. Ja, det sånn man ruller seg til sengs. Dyrene vinner igjen! Woohoo! Vi best på avslapping! Selv om jeg fortsatt i hundre, da. Spennstig som en sprettball! Val? Åh, triggerord!